tåler mennesket frihet? Er mennesket i stand til å ta egne valg? I stand til å leve uten å tro på en eller annen autoritet? Eller en eller annen autoritær livsanskuelse? Mine foreldre var sterkt religiøse. Jeg kom tidlig i opposisjon. Sannsynligvis fordi jeg leste mye skjønn litteratur fra min fars ganske rikholdige bibliotek. Vel var han indremisjonsmann, men han samlet på det beste i verdenslitteraturen. Jeg begynte å lese allerede som 6-7-åring, og nøt reisen inn i et litterært univers som var ufattelig mye mer omfattende og fargerik enn det indremisjonske, sneversynte virkelighetsbeskrivelsen. Derfor ønsket jeg tidlig å stå på egne ben og på å forme min egen virkelighet. Og var tidlig fast bestemt på at jeg ikke skulle la meg påvirke av de enkle og lettkjøpte sannheter som religionene hadde å by på. Det løftet har jeg holdt. Og det har også betydd at jeg aldri har følt meg spesielt tiltrukket av hverken verdslig eller religiøst baserte totalitære ideologier og livs- og verdensanskuelser. Men altså, om mennesket tåler frihet? Selvfølgelig, men ikke uten kamp. Ikke uten selvransakelse, ikke uten åndelige utfordringer. Frihet er og skal være vanskelig. Livet i det autoritære fangenskapet er enkelt. Derfor hylles det autoritære, patriarkalske og hierarkiske fortsatt av et flertall av jordens befolkning. Et flertall som fremdeles ikke er villig til å tro på egne krefter. Derfor sender en del foreldre med somalisk og pakistansk bakgrunn sine barn til opprinnelseslandet for å lære folkeskikk, fordi de ikke tåler den frihet som det norske samfunnet legger opp til. Tror de, fordi de ikke vet bedre, fanget som de er i sin egen autoritære virkelighet. Foreldrene ønsker helt sikkert det beste for sine barn. Problemet er at hva som er det beste er diktert ut fra en gjennomgående autoritært grunnsyn, som er fullstendig kontrært til det demokratiske og likeverdige. Vi snakker om fullstendig forskjellige livs- og verdensanskuelser.